Altså, som pianist så er det jo faktisk på mange måter den største barndomsdrømmen. Jeg hadde spilt piano i mindre enn ett år da jeg gikk og kjøpte noten. Men det var liksom alltid det stykket som var det store, og liksom å sitte på scenen og høre den paukevervelen i begynnelsen og tenke at liksom, nå! Det er fortsatt det samme adrenalinkicket, altså. Og sånn er det med veldig få stykker, altså. For meg, og for Grieg også, så er jo musikken veldig knyttet til, altså spesielt Vestlandet. Tusen nyanser av blått, tusen nyanser av grønn. Selv om denne musikken er jo komponert på pub i Danmark, på Søllerød Kro, hvor Grieg hadde et værelse i andre etasje, og liksom gikk ned og drakk øl, mellom arbeidsøktene, men det spiller ingen rolle. Og Grieg var nygift, hadde fått en datter. Det var sommer, han var i Danmark, han satt på denne puben, eller kroen. Jeg tror rett og slett livet var helt fantastisk for han på den tiden, og det kan en høre i den musikken. Den er rett og slett bare utrolig vital, altså. Og ekstremt energisk, og ja, men liksom alt som er bra med å være ung, rett og slett.